Det er jo hardt fysisk. Det er ikke noe tvil om at 7 dager på rad i vinterfjellet med lange dager, det tar jo på. Men det er også en måte for oss å se hvordan de fungerer når de er slitne. For det er gjerne når en gruppe er slitne at det er feil når ulykker skjer, da. Og vi må jo være trygge på at når ulykkene skjer, så må de være i stand til å håndtere det. Derfor er det viktig at vi ikke bare går korte dagsturer rundt hytta, og så sitter og drikker vin på kvelden. Dronninge klappa på bolstreblå, og den havfru dansa på tiden. Kom litt i havfru og hvil her på. Du skal fremja mi vilje. Slett inn kje der opp og hvile må. Og den havfru dansa på tiden. Der under lykke deg kniva små. Det er at man ikke ser. Man ser jo ikke så langt, man ser bare det som er nære, ofte, i hvert fall når det er sånn her. Så man ser ikke høye fjelltopper og store terrengformasjoner da, som man kan bruke til å navigere med. Så man må egentlig stole på kompassretningen og veldig små terrengformasjoner. Man har virkelig fått kjørt seg. Vi har også trent på kjelke, skade, ivareta en skadd person. Så på slutten nå så var de ganske slitne, og vi så da hvor lett det var å gjøre feil. Og det er sånne feil som vi ønsker da at de skal lære av på kurset, sånn at de ikke gjør de feilene når de skal ha med en gruppe. For på kurset så gjør vi det her i trygge rammer. Her er det lov å feile, så lenge du lærer av det. Det å utdanne vinterturledere, det handler jo egentlig om å heve folk opp på det nivået, at de kan ta med folk ut i vinterfjellet. For det er stor forskjell mellom det å ha med folk på tur på sommeren, og det å ha med tur på vinteren. På sommeren så kan du gjøre både 1, 2, 3 feil uten å få konsekvenser, nødvendigvis. På vinteren kan den samme feilen i verste fall medføre død. Det gjør at vi ikke kan gi alle bestått. Det er ikke sånn at når du kommer på et kurs, så er det en uke hvor vi bare har det fint og koselig, og så er alle enige med at det var en fin tur i enden, og så får alt kursbevis med bestått. Det er en del ting vi må gjennom, og får du ikke bestått på de modulene, så kan ikke godkjenne. Og det handler i bunn og grunn om, vil jeg sende med min mor, min bror, familiemedlemmer, med denne turlederen på tur? Jeg svarer nei på det, så ja, da er det egentlig gitt, da. Da er det mest sannsynlig ikke egnet til å ta med andre folk på tur heller. Ja, det här är ju en typisk snöhule om konceptet Matskuse. Där vi tar ut en soppprofil i snöväggen. Och sedan planlägger och blocker igen själva hatten på soppen. Och det vi gör är ju att pröva att flytta snö så lite som möjligt. Att vi pröver att bruka den liggebänken för att transportera ut snöen. Och bara gräva upp och ut den snöen som är i gröfta och gröftens profil. Och sedan så gäller det när man gräver en snöhule och har kontroll på de tre elementen. Gas, det vill säga att man har god ventilation i den. Temperatur, att man har en temperatur rätt under nollan så att man slipper få så mycket fukt. Och därmed också kontrollera vann, det vill säga att man har en så slät struktur invändig. Så att man slipper taktrypp och att taket blir för tungt och börjar att siga neröver. Det är väl stort det att tänka på. Vilka slags snöhjul är dockor helt på med? Det är som en kastgrop med 2 etager. Fancy! Ja. Hvor er spa-avdelingen?
spa-avdelinga. Ja, det må være spa-avdelinga i så fall. Jeg tror ikke det er noe spa her. To etasjes. To etasjes kantgrop. Med servering. Ja, det var jo rett trivelig. Her skal vi sove godt i natt. Og så blir det tidlig start i morgen, 0400. Så får vi se hva morgendagen gir for noe. Yes! Da er vi klar for en ny dag. I dag blir det kjempebra. Flottest dagen så langt, med solskinn og vindstille også. Det er helt utrolig. Er du klar for en ny dag? Ja! Deilig med sol! Her er det bra! Kontroll! Ja, jeg er med! Jeg er klar for tur, ja. Så snart folk har fått på seg sekk og ski, så er klar for tur. Nå er det flott! Kan ikke bli bedre. Ja, veldig klar. Men det er fint å være her, så kan man ikke bedre ha det. Happy.